Hei! I denne videoen her skal vi vise hvordan dere legger til sædhenting i refusjonsreisen i dyrehelseportalen. Dette gjør dere når dere kommer til den første siden på refusjonsreisa, den som heter besøk på reisen. I det eksempelet her så har vi Stormagata 44 som utgangspunkt for reisen. Vi har et intimasjonsbesøk hos Hans Hansen, og vi har endepunkt som er Stormagata 44. I tillegg så har vi vært og hentet sæd før vi dro ut på inseminasjonsbesøk, og da må vi få lagt til det, og det gjør dere under det som heter Legg til i reisen, og velger da Legg til sædhenting. Klikker da på Nytt hentepunkt, og skriver inn adressa der dere har vært og hentet sæd. La oss si jeg har vært på Store Re og hentet sæd. Klikker da Lagre posisjon. Så må dere oppgi hva slags type hentepunkt det her skal være, om det skal være sædhenting eller henting av beholder. Sædhenting vil jo være når dere får påfyll i dunken, mens henting av beholder kan for eksempel være hvis dere er flere veterinærer som deler en dunk, og dere har vært hos en kollega for å hente dunken. Jeg har vært og hentet sæd, og så fyller vi inn beholdernummeret, og klikker lagre. Dette vil da bli lagret som et hentepunkt, så neste gang dere vil legge til sædhenting, så vil dere finne igjen det hentepunktet her, og slipper å legge ned for hver gang. Skulle dere hente sæd et nytt sted, så kan dere da velge å legge til et nytt hentepunkt. Vi sa at sædhentinga var før inseminasjonsbesøket, så da må vi venstreklikke på sædhenting, og dra den opp, så at den kommer først. Vi ser at vi har rett utgangspunkt og endepunkt, og besøkene ligger da i rett rekkefølge. Klikker oss da videre på fremkomstmidler, videre til kostnader og tilskudd. Vi vil her se at vi får foreløpig dekket av Geno kilometer 40 kilometer. Det vil være for inseminasjonsbesøket. I tillegg så har reisen vært over 40 kilometer totalt, så vi får også 67 fra fylkesmannen og 6 kilometer som Geno dekker i tillegg til fylkesmannen. I tillegg så ser vi da under annet at det har kommet 22 kilometer på sædhenting, så de vil ligge separat fra det som står under dekket av Geno. Til slutt da så er det bare å sørge for at rett veterinærforetak står oppført, bekrefter og godkjenn og send. Refusjonsreisa med sædhenting er da sendt inn.